Og det ettermiddagen på MP3 du hører på. Hei på deg, Benedikte og Amir på plass, og det samme Vegard og Bård fra Ylvis. Hallo! Det vanligvis sånn at når Benedikte tar opp armene, så bruker jeg og Abel, som dessverre ikke her i dag, vi bruker å si hei i kor. Det gikk ikke siden jeg var alene, og dere kom etterpå. Kan ikke vi prøve med alle sammen? Alle tre? Du sier hallo da, det er ikke hei. Ja, hallo da, ja. Skal vi prøve? Vi skal si hallo? Ja. I kor. Ja. Ok. Skal vi prøve? 1, 2, 3. Hallo! Ja. Skaper litt om fellesskap da, Amir veldig Jeg synes opptatt ikke av det det. skapte fellesskap, jeg. Nei, du følte det litt Følte som utenfor. kjøpt og betalt. Ja, jeg beklager. Selv om det ikke har vært noe penger inn i omløpet i det hele tatt. Dere har jo heller vært litt mer sånn at dere har jo begynt å fikse PC-ene våre, faktisk, i studio. Jeg er ikke PC-ene, men den ene monitoren her er jo helt blå. Det kan vi jo si til de som sitter hjemme og hører på, at den skjermen her er skikkelig blå. Og så, vi har jo jobbet i NRK, vi vet jo at det skjer jo ingenting med den skjermen på 20 år. Man må gjøre ting selv, faktisk. Så det var med et slags sånn tilbud da. Ja, tusen takk, setter Og veldig vi har pris på det. funnet ut at problemet ligger ikke i skjermen, fordi at den menyen som man kan få fram på skjermen, Den er hvit. der det står sånn brightness og sånt, den er helt hvit. Så her ligger det en eller Ligger i annen kilden. liten luring, og der skal vi finne ut Går av. dere inn? Følg med på MP3. Ja. Er det sånn at dere bruker så mye passion og lidenskap i alle intervju, eller? Ja. Ja. Så du er ikke spesiell, Amir? Eller det Nei. er teknisk passion. Ja. Vi har nettopp vært på P4, og der oppdattet vi en liten duunge. Ja. Oi, Hva sa du nå? Nei, det var bare tull. Ja, men Jeg vi vil ikke har nevne, altså, P4. det trodde jeg ikke på. Nei, jeg skal ikke snakke sykt om null andre. respekt for liksom innhold, men veldig sånn teknisk respekt. Ja. Ja, men så bra da. Kult. Men altså, nå er det jo sånn at vi må inn på et sånn, kanskje et litt standardspor. Men vi kommer jo ikke unna at 2014 har jo vært et veldig bra år for dere. Det har vært et fint år, det. Ja, På mange måter. ikke sant? Vi snakker også blant annet om The Fox, som er liksom, alle synger på den. Ja, det tror jeg ikke er helt sant. Du, til og med de fra Kurdistan der jeg er fra driver og sier det var Men det ikke er bare en meningen. del av språket. Det var et kompliment dere vreide om til. Ja, ok, ja. Betyr det noe på kurdisk? Nei, det har ikke, nei. Men hvis dere da skulle oppsummert dette året med 3 ord, hva ville dere sagt da? Artig, flott og givende. Jeg vil jo si at det virker som året har vært veldig bra. Jeg mener, du går rundt med Ellen-bokser, som du har fått hos Ellen. Det var litt flaut at du så. Fordi at Jeg synes det er kjempekult. Er du ikke stolt av det? Jeg tror det betyr at det bare står dårlig til hjemme på vaskefronten. Ja, det er akkurat det det gjør. De er ikke så behagelige, de Ellen-boksershortsene. De er faktisk veldig dårlige, og jeg har brukt den veldig få ganger, og den ligger helt nederst i bunken. Det vil si at det ligger ingen over, og det var helt tomt for bokser. Så der må jeg bare, for jeg har en sånn haug med bokser som ligger inne på gjesterommet. Det bruker vi til et slags sånn kleslager da. Eller stinkehaug. Ja. Nei, Der de er ligger Vegard sine ferdig. stinkebokser. Okay, De er ferdig vasket, men de er Ok. ikke sortert og lagt inn da, vet du. Nei, jeg trodde Hva bare gjør du din gikk kone? med den for å vise at jeg har vært hos Ellen. Jeg trodde det var det. Nei, det gjør jeg ikke, og det beklager, og det høres kanskje ut som en unnskyldning, og det Ja, får det gjør folk bare bestemme. Nå gikk det tomt for partymusikk under. Hva gjør vi? What the fuck? Men hør da, hør! Vent litt, nå skal vi bare være litt stille. Vent, nå skal vi bare være litt stille sammen. Hører dere det, ungdommer? Av og til kan det være godt å være litt stille sammen. Ok, men jeg liker mest at det skjer ting, jeg da. Ja, men er ikke det litt sånn helt stille, og så bare full pupp og tequila og... Ja, men nå skal vi spille låta deres. Den handler vel egentlig ikke akkurat om tequila. Nei, den handler om melk. Ja, men det er fint det også. Ja, det er godt det, og næringsrikt. Har ikke dere lyst til å introdusere den, da? Dere som er så gode på det her, bare... Ta det du, Bård. Ja, du har kanskje sittet der og lurt på hva som skjer i magen når du har drukket et glass melk. Vel, de 2 brødrene fra Bergen har laget en artig sang om dette, og på slutten kommer det også en liten twist. Hva det er, ja, det får du sjekke ut på YouTube. I mellomtiden skal du få låten her på MP3. Den heter Intolerant. Oi. Der er det fest, vet du. Det er ettermiddagen på MP3 du hører på. Ja, det var Benedikte, Amir, Vegard og Bård fra Ylvis er her. Hei. Hei. Nå har dere ordnet på PC-er og det som er inne i dette studio mens låtene har gått. Ja, det viste Tekniske seg folk. at det var ikke noe galt med skjermen. Det var kilden det var noe galt med. Ja, så da er det problemet løst. Skal vi snakke litt om musikken deres da, eller? Når dataproblemene liksom er. Ja, for all del. Vi spilte jo låta deres Intolerant, en av mange låter på deres album, Ja, hva er det for noe? Volume 1. Ja. Spilte du den fra CD-en, eller spilte du den lastet ned? Du, den er nok ikke fra en fysisk CD, altså. Nei. Den mata inn i maskinen. Ja, Det er NRK, vet du, spiller alt fra maskin. ikke sant. Men du, dere har jo klart å lage et album med låter som... Det er ikke verdens mest seriøse tekster. Nei. Nei. Hvordan, altså dere har barn. Ja. Hva tenker de om at dere holder på med det dere holder på med nå?
Og lager en låt om melk, for eksempel. De er jo veldig vant med det. Jeg tror ikke de ser, altså... De tror det er sånn det skal være. Jeg viste den videoen. Vi er jo alltid liksom veldig opptatt av at folk skjønner at vi kødder da. At vi aldri må fremstå som om vi har lyst til å gi ut musikk på ordentlig. For eksempel, Intolerant er jo veldig lik en faktisk video. Sant? Eller sangen er veldig lik. Det kunne jo fort vært et seriøst produkt hvis noen andre hadde gjort det, og teksten var litt annerledes. Men jeg viste det til min datter på 10 og spurte sånn. Hun så på han, ja, fint. Skjønner du at det er tull? Og så sa han, pappa, du henger i et kukostyme i et tau over melk. Så... Ja. Men om det er tull eller ikke, så er det jo sånn at dere henter faktisk... Altså, folk hører jo og klikker seg inn på YouTube. Hvor er det dere henter disse tekstene og inspirasjonen fra, egentlig? Nei, det er helt forskjellig. Det er sånn... En knutelåt, liksom. Ja, men det er helt umulig å svare på, fordi at det kommer liksom ut av en samtale som tilfeldigvis kommer i gang om et eller annet, og så... Det kommer som regel ut av en setning som begynner med, hadde det ikke vært gøy å... Eller er ikke det vittig? Ja, men om noe helt annet, hadde det ikke vært gøy å lage en sketsj om flaggermus, og så ja, flaggermus driter jo veldig mye, det er gøy å lage noe om dritt, og så... Ja, for i sted så sa jeg bare at i dag så ligner jeg på en pakistaner, og jeg er jo kurder, så begynte de å nynne på en sånn kurder-pakistaner-låtene ute i de blå. Gjorde det? Ja, dere gjorde det. Nei, jeg hadde glemt. Ja, ikke sant? Men Det er det skjer sant? ganske mye i hodene deres da, med andre år. Nei, jeg tror ikke det gjør det i større grad enn andre folk, men vi bare... Men det er jo jobben vår da. Ja, det er jobben vår å ha liksom mulighetene åpne da. Det er jo litt som en gartner. Når han er på besøk hos folk, så ser han vel litt på hagen med et skrått blikk og tenker, ja, der hadde det vært jækla fint med en hortensia, men det er greit, jeg skal ikke legge meg opp i det. Ja. Så det er sånn det fungerer, altså. Ja, det er jo det. Så Hvordan er det å gi ut album, da? Sånn, det er et spørsmål man må stille alle. det er ikke så stor forskjell på å ikke gi ut album på en måte, for vi har jo, altså, om det er album eller hva det er, vi slipper jo låtene litt fordi at folk som har sett på TV-programmet skal få lov til å laste de ned. Det er jo derfor vi begynte med det utgangspunktet, for folk sendte mail og sa, kan man få tak i det? Og sånn sett, nå stoppet musikken igjen. Ja, men ikke bli stresset, det går Jo, men det er jo akkurat sånn som awardshows når musikken begynner. Skal ikke vi kjenne litt på det en gang til? Nei, vi kjente på det i sted. Fortsett. Neida, jeg vil bare si at det er jo kult at musikken er tilgjengelig for de som har lyst til å høre på det. Så nå er den tilgjengelig for alle, og den ligger ute på Vimp og Spotify og Albumet alt. er jo myntet på 80 år gamle damer uten internett. Det var faktisk det jeg tenkte da jeg hørte det også. Ja. Ja. Du har jo hele liksom Skal vi liksom glemme de, tenker jeg. Perfekt julegave da, til bestemor. Ja. Perfekt. Ja. Vi skal prate mer med Ylvis, men først The Script på MP3. Og det er Benedikte og Amir som skal henge med deg frem til klokka blir slagen 5, og vi har besøk av Vegard og Bård fra Ylvis. Hallo! Hei! Og Amir, han liker at ting er litt morsomt, og aller helst så skulle han hatt dere til å synge De tre små fisk i dag, for det er yndlingslåta til Amir og vil alltid at folk skal synge litt på den, men jeg har satt ned foten fordi jeg begynner å bli så lei. Du, takk for at du nevner det. Hva synes dere om låta De tre små fisk? Har du hørt historien om? Ja. Helt grei låt. Ja, helt grei, skjønner du, den er ikke så bra. Nei, dere om det. Så derfor har Amir prøvd å være kreativ på andre måter nå når dere skulle komme på besøk. Ok. Yes, jeg tenkte egentlig, dere er brødre. Dere må på en måte være litt samstemt innimellom. Kanskje dere ikke alltid er det, men dere, Ylvis, brødre, det må være sånn at man må snakke litt samme språk noen ganger. Vi har mye felles genetikk. Takk, der vil jeg frem til. Det synes jeg er veldig rart, men det er en annen. Jeg tenkte, nå kommer jeg til å stille dere noen spørsmål, og så vil jeg gjerne at dere skal svare i kor. Ok. Da får dere bare se på hverandre og svare helt likt. Ok. Klar? Det har jo altså vært veldig mye spørsmål rundt denne Fox-låta. Hva syns dere egentlig om Fox? Den er bra. Er dere litt lei Fox, eller? Nei. Hvorfor ikke? Den er bra. Da Jeg tror forstår jeg har gjort det her før, Amir. Ja, men det går... Nei, aldri. Ja, de har altså aldri gjort det her før. Men to brødre. Spørsmålet er hvordan er det å være brødre? Oi, det var... Ja, det hørtes ikke bra ut, men er det greit, eller er det dårlig, eller? Det er bra. Hvem er mest kreativ av dere to, da? Jeg. Ja, dere, ja. Hvem er den som er mest glad, da? Det er jeg. Ja. Du må stille litt andre spørsmål, tror jeg. Sånn. Du, det er så mange spørsmål.
Oi! Der har du det, takk skal dere ha. Familie, brødre på julaften hører alt ofte sammen, sant? Ja, takk for den. Hva gjør dere egentlig på julaften? Vi spiser pinnekjøtt og åpner gaver. Hva ønsker dere i julegaver da? En drone. Hva dere skal gjøre med det? Fly. Det var veldig godt svart, altså. Takk. 2015, nytt år, nye muligheter. Hva blir best med 2015 da? Begynnelsen. Det var en fantastisk fin avslutning. Veldig, veldig bra. Takk. I mine ører så det er tistemt. Veldig vakkert. Vil du ha en sang? Ja, gjerne det. Ok. My Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the sea. My Bonnie is over the ocean. Oh, bring back my Bonnie to me. Fair. Bring back, bring back, oh, bring back my Bonnie to me. Bring back, oh, bring back my Bonnie to me. Nå kommer Rays of Light med DJ Broiler. Det er helt riktig. Tusen takk for besøket. Wow, se da. Jeg kan jo bare si at det er kreativt, det kan de ha i hvert fall. Skjønner ikke hva du Mer mener. enn meg i hvert fall, mer enn meg.